Da sier vi bare tid og månedslinger, ja. Hjertelig velkommen til et tid og månedslinger show. Hjertelig velkommen. I dag så har vi da kikket litt på musikal. Det har vi gjort. De har jo vist frem et fint show som de har hatt på da høyskolefesten. Det er en høstshow, men også har de også vist da frem til barn fra barneskolen til nærområdet. Så vi hadde en litt sånn barnas dag her på skolen. Vi hadde litt forskjellige aktiviteter og sånn. Men så har vi også vært med litt. Vi fikk også prøvd oss. For dette da showet som musikal har, så vil jo da jeg og Slinger være litt med for å se hvordan det å være på musikal da, rett og slett. Vi har da et klipp derfra. Ja, da står vi da her utenfor gymsalen hvor da musikal i morgen skal sette opp ballet på barnas dag. En liten kort versjon av deres originale showballet som de hadde da her i høst på folkehøyskolefesten. Helt riktig. Så nå skal vi da inn og bli med opp på litt oppvarming. Og så skal vi se om vi ikke får til å prate med noen. Bli med. Ja, Eva, du går jo musikal. Skal vi intervjue med meg sitt igjen da? Ja. Hvordan det? Liksom med... Er det gøy oppvarming, eller er det litt mer sliktsom? Det veldig artig. Artig, ja. Ok. Men sånn som i morgen det jo show. Er det sånn at det litt ekstra oppvarming da, liksom rett før showet, eller? Altså, nei, ikke egentlig. Vi skal jo ta og lære et par oppvarminger. Den her nå, også den her. Okay. Så vi lærer til ungene som kommer. Ok, så dette kan egentlig barn også klare oppøving her? Ja. Ok. Det burde jeg gjøre et klu. Så oppøving er liksom en stor del på en måte da, av... Ja. Altså man merker veldig fort på forestillinger og på øvinger, når man ikke har vært med opp. Ja, ok. Jeg skjønner. Akkurat. Jeg tror det var artig. Ja, det veldig spennende og interessant dette her. Ja, det det jo. Ble. Hæ? Ble. Ja, da står vi da her da med musikallærer Roar. Ja, ikke sant? Ja, og hva synes du om oppvarmingen så langt? Nei, den har vært godt sømmelig for seg, synes jeg. Bra. Veldig fin style i dag. Lysatt forandringen. Vi har jo ærefullt besøkt av Tidemann og Slingershow, så vi har jo lysatt det hele og ja, det med diskokule og så videre, som det sømmer seg i en sånn anledning. Så på lørdag, så vi i morgen er jo litt for korta. Er det... Ja. Betyr at du tar kun med det beste? Ja, nei, vet du hva? Det er bare best-off på musikallinja. Fra ende til annen, så vi må bare kutte litt av best-off, sånn at det blir less best-off, ja. Blir det, god egentlig. Okay. Så, men det blir... Det var vel egentlig det vi hadde for en gang, Slinger? Ja, vi fikk jo ikke vært med på hele oppvarmingen av treningen, for det jo langt som vi. Vi har jo ikke så mye tid her, men vi fikk prøve oss litt. Det gjorde vi. Så vi fikk det greit, og jeg tror det ble et bra show, uansett. Det ble det. Da takker vi oss for oss, NRK. Da sier jeg bare 10 år slinger alt.